Skal vi be sammen? Kjære Jesus, vi takker deg for at du har kommet hit i dag, og du vil være sammen med oss nå. Det er jeg helt sikker på. Og Jesus, jeg vet at du vil snakke med noen av oss, og jeg håper at vi alle kan få høre det som du sier. At ingenting som er i veien, noe som vi tenker på som vi skal gjøre senere, eller senere i helga, eller noen bekymringer, men at vi kan legge det vekk nå, så vi hører din stemme, Jesus. Takker deg for at du er her nå, og at du har lagt et ord på mitt hjerte som jeg kan få lov til å dele. Herre Jesus, vi ber i ditt navn at du får gjeste oss. Amen. Det er et fint tema vi har på møtene, annerledesfolket. Det var bra stille i dag i forhold til i går. Hører dere det? Det var ikke noe vær i går, det var ganske stille. Men en plass så står det i Bibelen, også vi vil være som de andre folkene. Også vi vil være som de andre folkene. Er det noen som vet hvor det står? Er det noen som har noen forslag? Ingen. Her sier de Samuelsboka, det er helt riktig. Første Samuelsbok. Og det er fra kapittel 8. Der står den setningen. De sier det, også vi vil være som de andre folkene. Og det er Israelsfolket som sier dette til Guds profet, til Samuel. Det som er bakgrunnen for denne setningen, det er at det begynner å gå dårlig for Israelsfolket. De taper i krig, og de har bare noen dommere som er ugudelige, som styrer landet. Det står at sønnene til Samuel, det er de som er dommere, og de vandrer ikke på den veien som Samuel vandrer på. De vandrer ikke på Guds vei. Så nå har en gjeng av Israels eldste, som representerer hele Israelsfolket, kommet nå til Samuel. Og så sier de at vi vil ha en konge. Vi vil ha en konge til å styre oss. Og så går Samuel rett til Gud, eller han går ikke til Gud, men han går til Gud ved at han begynner å be. Han spør Gud, skal jeg sette en konge over dem? Så sier Gud, du skal sette en konge over dem. Du skal høre på hva folket sier. For det er ikke deg de har forlatt, men det er meg de har forlatt, sier Gud. Men Samuel advarer de at de burde ikke få en konge. For da kommer kongen til å gjøre ditt og datt som ikke er bra for dere. Og så står det i vers 19 i kapittel 8 i første Samuels bok. Men folket ville ikke høre på Samuel. De sa, nei, vi vil ha en konge over oss. Også vi vil være som de andre folkene. For de tror at det går dårlig med Israel, de tror at det går dårlig med dem selv, på grunn av at ikke de har en konge. Så slår tankene, hvorfor skal du preike om det her, Kristian? Ofte så leter jeg bare i Bibelen, og så finner jeg sånn, wow, der er en god setning. Der er en god setning å skrive en preik ut fra. Her kan man ha denne setningen, også vi vil være som de andre folkene. Bam! Og så kommer vi på med hvordan vi skal sette opp denne preika. For at folk skal like det som jeg står og sier. Det som jeg preiker.
For også jeg vil være som de andre folkene. Også jeg vil være populær. Jeg sliter med akkurat det samme som disse folkene sier. Kanskje ikke på samme vis, men akkurat det samme ligger meg på hjertet. Også jeg vil være som de andre. Jeg vil ikke være annerledes. Og frykten for at andre mennesker ikke skal like meg, er stor. At jeg vil at mennesker skal snakke fint om meg. At mennesker skal like meg og si «Kristian, han er flott fyr», og «Kristian, han er god rørlegger», eller «Han er god forkynner», «Han er god ungdomsarbeider», «Han er god ditt og datt». Det elsker jeg å høre. Og det tror jeg alle her inne har akkurat samme som meg. Litt drøy som påstår det, men jeg tror det. For det er noe inni oss som ikke vil at andre skal mislike oss. Også jeg vil være som de andre folkene. Også jeg vil ikke stikke meg fram som en taper eller en loser eller hva det er. Jeg vil være den kule Kristian. Og så kan man tenke at gapet mellom det å være kristen og det å ikke være kristen er ikke så stort. Sånn at vi prøver å gjøre det minst mulig, sånn at vi ikke skal skille oss ut. For vi vil ikke at mennesker skal mislike oss. Så tar vi denne setningen, og så vi vil være som de andre menneskene, så setter vi opp 3 punkter. Bam! Sånn skal du gjøre for å ikke være sånn som setningen her sier. Bam! Punkt nummer 2, gjør ditt og datt. Så er du ikke sånn som de her. Og så nummer 3, bam! Her kommer hovedpoenget. Og så slenger vi på litt av det som Jesus har gjort. Og så der har du oppskriften på en god preik. Der har du en god preik. Slik Israelsfolket tenkte, problemet er jo at vi ikke har en konge. Det er derfor det begynner å gå dårlig med oss. Det er derfor vi taper krigene. Vi har jo ikke en konge sånn som alle andre folkene har. Men det som Israelsfolket ikke visste, det var at de hadde kongenes konge på sitt lag. De hadde Gud, de hadde universet, himmelen og jorden, skaper hadde de på sitt lag. Men det skjønte de ikke. De ville ikke høre på Guds mann. Nei, vi vil ikke høre på deg, Samuel. Vi vil ikke høre på det du sier, det du advarer oss mot hvis vi får en konge. Fordi vi vet hva problemet er. Og sånn kan det ofte skje med, som jeg kan være med på, så begynner vi å snakke, hvordan skal vi nå nye mennesker med Jesus? Hvordan skal mennesker få møte Jesus? Og så kan man ofte snakke om de her prestene og de her forkynnerne, de preiker så dårlig. De preiker ikke om lov og evangelium, og de preiker kun om kjærlighet og svevende ting. Og så kan vi heller sette i timesvis og snakke stygt om de. Snakke om hvor langt ut på jordet de her prestene er. Men så ber vi ikke for dem. Vet du hva? Jeg synes synd på de som forkynner Guds ord. For stadig er de som forkynner Guds ord under angrep. Og de som er helt ute på jordet, det er synd i de. For da har Satan klart å røske de vekk fra sannheten. Det som Gud vil si til folket sitt. Det som Gud vil advare folket sitt. Så kan man sette i timesvis og sette opp punkter. Hvordan skal vi gjøre arbeidet? Hvordan skal vi få nye? Men å ligge ydmyk ned på kne fremfor den levende Gud og spørre, hva vil du at vi skal gjøre? Og be, og så kan man gjerne finne folk liksom, ja, de der, nå begynner å bli, ja, de er flinke, de er kule, og de har disse og disse gavene, så de spør vi. Men vi spør ikke Gud, vi ber ikke til Gud. Gud, må du drive ut arbeidere til din høst? Må du drive ut arbeidere?
Kanskje det et menneske som ikke vi tenker har en nådegave, men som Gud utruster, som Gud har kalt til å gå. For vi frykter mer for mennesker enn vi frykter Gud. Vi frykter for det som mennesker kan tenke og tro om oss. Det står en plass i Lukas, faktisk, så står det. Lukas 12. Har du med Bibelen, så slå opp. Lukas kapittel 12. I vers 1 så står det, imens hadde folket samlet seg i tusenvis, står det. De holdt på å trø hverandre ned, står det også. Det var tusenvis av folk. Da begynte Jesus å tale. Først og fremst til disiplene sine. Så skal vi hoppe med vers. Så sier Jesus sånn her. Det er tusenvis av folk der. Fra vers 4. Men til dere, mine venner, sier jeg, frykt ikke for dem som slår legemet ihjel, og deretter ikke kan gjøre mer. Jeg skal vise dere hvem dere skal frykte. Frykt for han som har makt til å slå ihjel, og til deretter å kaste i helvete. Ja, jeg sier dere, han skal dere frykte. Dette står Jesus fremfor tusenvis av mennesker og sier dette. Vi skal ikke frykte for mennesker, men vi skal frykte for han som faktisk kan slå ihjel legemet og hive i helvete. Og det er Gud. Det er Gud alene vi skal frykte. Men jeg frykter mer for mennesker. Jeg frykter mer for mennesker, hva de skal si og hva de skal tro. For noen måneder siden så var det en som jeg hadde jobbet sammen med i Tromsø, som skrev på Facebook til meg. Før kvelden så bedde jeg til Gud, for å spurte han om jeg kunne få hjelp til å forstå meg. Og den natta så fikk jeg en drøm. Alt føltes så ekte, lukt, smak og så videre. Men i hvert fall så befant jeg meg på en helt blå plass, akkurat som å være i himmelen. Jeg sto i kø. Det var tusenvis av folk fremfor meg i den køa. Tusenvis. Jeg dreide hodet ut for å se fremover den køa. Helt fremme så var Gud. Og til høyre for han var det en portal som det brant fra. Køa gikk sakte fremover. Jeg hørte Gud dømme folk som var fremfor meg, for dem er synder. Det var så mange som ble sendt rett inn i den portalen. Da folk ble sendt inn i den portalen, så hørte man intens hyling, og man kunne kjenne det med smerte. Og køa bevegde seg fremover, og til slutt så var det min tur. Jeg følte så mye frykt for å bli sendt inn i den portalen. Jeg kunne kjenne varmen som kom fra den. Gud fortalte meg hva jeg kunne gjøre for å gjøre livet mitt komplett. Han ville at jeg skulle spre budskap om det her. For at han fortalte meg at en dag så skulle vi møtes igjen på samme plass, og da skulle jeg få min dom. Etterpå så åpnet det seg en svær port sakte. Gud tok meg på skuldra og fortalte meg, gå inn mitt barn. Så gikk jeg sakte innover. Og det var så mye fantastisk å se. Så mye farger som jeg aldri hadde sett før. Og har aldri følt så mye glede. Jeg gikk kanskje 10 meter inn, så våknet jeg opp og følte så mye frykt og glede samtidig. Å se alle de folkene gå inn i den portalen som det brant fra, var helt forferdelig. Jeg kan ikke beskrive hvor mye smerte jeg følte av å se det. Dette var drømmen som han hadde. Dette var drømmen som han hadde drømt. Kanskje den er litt speisa, denne drømmen. Men tenk hvis denne drømmen kunne bli drømt av oss. Tenk den, hvis bare vi har fått sett litt inn i det som er budskapet som Jesus sier her. Og tro på det.
For Bibelen han er så klar i sin tale om himmel og helvete. Uten Jesus så går mennesker fortapt. Det er det Jesus som sier. I 2. Korinterbrev, kapittel 5, og vers 21, så står det sånn her. Har du Bibelen, så slå opp 2. Korinterbrev, kapittel 5, vers 21. Han som ikke visste av synd, har Gud gjort til synd for oss. For at vi i ham skal bli rettferdige for Gud. Han som ikke visste av synd, det var Jesus, har Gud gjort til synd for oss, for at vi i ham skal bli rettferdige for Gud. Ofte så har jeg tenkt, ofte så har det blitt sterkt, ofte så har det vært ondt å lese og høre om Jesus som ble dømt til døden. Jesus som ble ført hit og dit og ble dømt skyldig, der han var helt uskyldig. Der Jesus var helt uskyldig. Så har jeg alltid tenkt, Jesus han var helt uskyldig. Men dette verset sier noe annet. Eller ikke noe annet, men det sier noe parallelt med det. At Gud gjorde Jesus til synd. Fremfor Gud, når Gud så på Jesus, så var Jesus så full av synd, så det går an å bli. Jesus var synd, står det. Jesus var synd. Og det har jeg ikke tenkt på før. At Jesus han var synd fremfor Gud. Når Gud så på Jesus, så han synd. Og det var på grunn av at Jesus tok vår plass. Alle og en som sitter her, alle og en som er her, tok Jesus deres plass og min plass og ble gjort til synd. Og Jesus hengte der i vår plass helt full av synd fremfor Gud på grunn av at vi ikke klarer å være sånn som Gud sier vi skal være. For Gud sier vi skal være annerledes, og vi ikke klarer det, så ble Jesus dømt for det. Så ble Jesus straffet for det. Og så kan det heller være det som vi kan snakke om når vi skal planlegge. Når vi skal planlegge arbeidet. Hvordan kan vi gjøre arbeidet? Da må mennesker få lov til å se det først. At Jesus hengte der i mitt sted. Jesus ble korsfestet der i mitt sted. Han ble gjort til synd av Gud på grunn av det som jeg ikke fikk til. Og der jeg egentlig skulle være et annerledes folk. Der jeg egentlig skulle være et godt vitne for min nabo. Der jeg egentlig skulle bli lagt på hjertet mennesker som er på vei til fortapelsen. Så ble Jesus straffet for det at jeg ikke klarte det. Og så har Jesus noen ganger visst meg det. Og så har Jesus lagt noen mennesker på mitt hjerte. Og et kall om å forkynne om at Jesus er den eneste veien til himmelen. Og så kan Jesus gjøre det til hver enkelt av dere også. Han kan legge mennesker, han kan legge plasser som du skal flytte kanskje, eller han kan legge studieplass som du skal studere på, skoler eller jobb som du skal jobbe på, mennesker som du møter. Kanskje Jesus legger noen inn i ditt hjerte som du skal be for, eller som du skal kanskje si et ord til. Men da må ikke du lukke at, nei,
Jeg vil ikke høre på deg, Jesus, sånn som de her Israelsfolket. Vi vil ikke høre på deg, Guds mann, fordi vi vet hva som er problemet. Vi har ikke en konge. Fordi vi også vil være som de andre menneskene. Men det har Jesus også dødd for. Det har Jesus også tatt og naglet til korset. For det som hvis vi skal hele tiden bli holdt nede, for det vil Satan. Han vil at vi skal hele tiden ha en dårlig samvittighet. Nå burde jeg bedt mer. Nå burde jeg lest mer i Bibelen. Nå burde jeg vært et bedre vitne for mine venner. Nå burde jeg gjort ditt og datt. Sant? Og så kan vi bli holdt nede, og så kan vi bli frustrert, og så er jeg ikke noe god kristen. Og det er det Satan vil. Han vil at du skal være der i en helt dårlig samvittighet, over at du føler deg som en dårlig kristen. Så skal du si, det er løgn, Satan. Fordi Jesus tok min plass på korset, og der naglet han vekk alt som ikke jeg fikk til. Alt som ikke jeg fikk til å si, eller vitne. Så kan jeg få lov til å se det på Golgata, at der er min kristendom. Der er min frimodighet fremfor Gud. Det er så viktig, denne forskjellen. At det at du og jeg kan bli frelst, det har ingenting med hva vi gjør, eller hva vi sier, eller hva vi vitner om, eller hvordan vi ber, eller hvordan vi leser i Bibelen. Det har alt å si det som Jesus gjorde. At du tror på Jesus i ditt hjerte, og bekjenner med din munn at han er Herre. Da er du frelst, står det. Dersom du med din munn, for dersom i ditt hjerte tror, og med din munn bekjenner, da skal du bli frelst. Det har ikke noe å si det som du ikke får til, men det har alt å si det som Jesus har fått til. Og det var å bli gjort til synd i våre sted. Så i stedet for å snakke om hvordan vi skal nå andre, eller hvordan arbeidet skal drives, hvordan vi kan få mennesker til å bli frelst, så kan vi heller gi det til Gud og så si, du får drive arbeidet, Gud. Og så skal jeg, og så skal du først og fremst få lov til å glede oss over at vi er frelst. Og minnes det som Jesus har gjort for oss. Og da er det så flott det som står, han ble mishandlet. Han ble plaget, men han opplot ikke sin munn. Lik et lam som føres bort for å slaktes, lik et får som tier når det klipper det. Han opplot ikke sin munn. Og det skal vi få lov til å tro på. At Jesus gikk i akkurat det som blir beskrevet. At han ble plaget, de slo han, de spottet han, de sa imot han, at han var en Guds bespotter. De slo han, spøttet på han, men han opplot ikke sin munn. Og det var på grunn av at Jesus tenkte på deg og meg. Jesus kunne avblåst hele situasjonen og fått engler til å komme til å hente han. Så han har sluppet og hengt på korset. Men han gjorde det, fordi der kjøpte han oss mennesker fri. Vi som ikke klarte å være annerledes. Og det er Jesus som vil si til oss, til meg og til deg i dag. Fordi Gud tvinger ingen til å følge Jesus. Men Jesus spør. Og respekterer et nei, men da må du stå med skyldbrevet som du er skyldig fremfor Gud alene. For da har ikke du gitt det til Jesus som er den eneste veien inn til himmelen. Ser du din frelser på korset? Ser du den kamp han har? En som forlatt av alle, ja, sin egen far. Det var for våre synder at han på korset hang, kun for å frelse verden
fra død og undergang. Å, min kjære Jesus, aldri fatter jeg at du kunne lide korsets død for meg. Takk at lyset skinner alltid klart derfra. Takk for hver som finner deg på Golgata. Kjære Jesus, takk at vi får lov til å se der på korset, der du soner vår straff, Herre. Der ikke vi klarte å være annerledes, der vi ville være som alle de andre folkene. Og Jesus, vi takker deg for det store underverket som du gjorde den gang, da du gikk i døden. Kjære Jesus, jeg ber om at vi får lov til å tro det, og jeg ber om at du kan hjelpe hver enkelt av oss til å forstå det. Og mens vi er i bønn, så vil jeg spørre om hvis det er noen som ikke har sin sak oppgjort med Gud, så kan du gjøre det i kveld. Så kan du rekke opp en hånd hvis du har lyst til å ta imot Jesus som din frelser første gang. Jesus Kristus, vi takker deg for at du er seiersherre, og vi takker deg for at du er her nå og kaller på mennesker. Nærmere inn til deg, Jesus. Og vi takker deg for ditt frelsesverk, Jesus. Amen.